hjertelig velkommen til en ny video. I dag så har jeg tenkt å vise mine kjærlighetsskills og gi dere noen rimelig bra sjekketriks, om jeg kan si det selv. Meg selv, om jeg kan si det selv. Det er helt enkelt bare noen sjekketriks som jeg lover deg at du får jenta du liker i senk. Dette er kanskje video til dere som får lov til å date og burde date. Jeg vet ikke om dette er appropriate for dere små, men det er jo alltid lurt å komme med et bittelite sjekketriks, bare jeg holder unna de drøye. Så jeg skal samtidig reagere litt, fordi jeg ikke aldri har lest før. Ja, så da er det egentlig bare å starte. Hvis du hadde vært en terning, så jeg hadde kastet den på bordet og håpet på sex. Ok, altså de fleste her er litt drøye, og det er liksom, du skal ikke begynne å sjekke opp folk før du er sånn 16 oppover, 18 oppover, jeg vet ikke, men dette var, er bare en morsom video for å høre hvor mange dumme sjekketriks det finnes der ute. Så ja, halla sjekken, hva har du bak smekken? Skal vi gå bak hekken og sjekken? Jeg tror jeg har hørt så mange ganger. Altså, du sitter på Facebook og prater med crushet ditt, og så bare kan du si, oi, denne chatten var ryddig, skal vi rote litt? Når jeg ble født, fikk jeg to valg. Enten å ha god hukommelse, eller være god i senga. Jeg husker ikke hva jeg valgte. Herregud! Denne er litt søt at du kan si til kjæresten igjen. Dette er jo ikke noe alderskjens på å si, men du kan si, kan jeg få et bilde av deg? Jeg må vise julenissen hva jeg ønsker meg et jul. Åh. Kliner du med fremmede, eller må jeg bli kjent med deg først? Rommet mitt er som Ludo. Vil du komme igjen, så må du ha sex. Åh. Du har gjort meg så nervøs at jeg har glemt sjekketrikset mitt. Jeg mistet senga mi. Kan jeg låne din? Det er en klassiker, altså. Hvis du hadde vært en burger, ville du hett McDeilig. That's my kind of sjekketriks, men hørte den før. Hvis jeg fikk en krone for hver gang jeg tenkte på deg. Kyss meg hvis jeg tar feil, men dinosaurer lever fortsatt, ikke sant? Da er du dum, altså. Da er du et ekorn? For jeg kan se nøttene dine. Å, herregud. På grunn av høye strømpriser kommer Østfold Energi med forespørsel om du vil gi litt bort av din ekstreme tiltrekningskraft. Jeg er lepper. Du er lepper. Rart. Er du søppel, for jeg vil ta med deg ut? Herregud. Ok, det her kan du si til en person. Du kan si sånn, stav meg. Så stav er M-E-G. Kan du si, du glemte D-en. Det er jo ikke noe D i meg. Ikke ennå. Jeg forventer ikke at du skal falle på meg, men du kan vel i hvert fall snuble litt. If you were a weapon in Call of Duty, you'd be the stun grenade. Are you Netflix? Because I could watch you for hours. Men hva da? Den der var jo jätteoriginal. Are you Google? Because you're everything I'm searching for. Er du et stykke plank? For du er beisbar. Den her har jeg faktisk brukt før. Jeg tror jeg hadde den i bioen min et eller annet sted for noen år siden. Og det var, tror du på kjærlighet på første blikk, eller må jeg gå forbi en gang til? Desperat Amalie for noen år siden jeg prøvde å få seg kjæreste. Er kroppen din fra McDonald's? Because I'm loving it. Faren din er en tyv. Han tok alle stjerner på himmelen og puttet det i øynene dine. Har du forsikring? For jeg lagde nettopp en bulk i buksa mi. Ok, en som hører dere sånne ting, så sier Æsj, get the hell away from my face. Did you just fart because you blew me away? Æsj, hadde du vært deg potit, så hadde du vært deg en søtpotit. Skal vi gå hjem til meg og leke? Du kan være pasient og jeg kan være doktor. Æsj, jeg har mistet telefonnummeret mitt, kan jeg få ditt? Du, jeg mistet jomfrudommen min i går, og jeg lurte på om jeg kunne få din. Uff. Den her skjønner jeg ikke noe. Can I buy you a drink because you look like an alcoholic? Ja. Ok, den her er dritdrøy, men jeg ler så fælt når jeg leser den her. Håper du har dyreforsikring for musa de skal denges i kveld? Å nei. Jeg har fått ny seng, vil du være med hjemme og prøve? Du er så søt at jeg får hull i tennene. Jeg er egentlig kjempeflink til å svømme, men i dine øyne så drukner jeg. Altså, fy faen, sånn. Det der, ja, den er ikke kjempevann, men den... kvalm. Hei, baby! Jeg er som et visakort. Du kan ikke dra et sted uten meg. Du er litt støvete. Jeg tror jeg må feie over deg. Mange av de her er drøye, men det er ikke meningen at du skal sjekke opp kjerninger i en alder av 14 år. 13, 12. Jeg må ha på meg solbriller når jeg ser det, for du er solsvåla mi. Regner det, eller er det bare jeg som ble våt? Å nei, å nei. Jeg liker kronis, men jeg liker softis bedre. Å, den her kan du si. Hanna, de ser litt tung ut. Vil du at jeg skal holde den for deg?
Lukk øynene dine. Hva ser du? Ingenting? Ja, det er verden min uten deg. La oss kalle det ene låret jul, og det andre året ditt nyttår. Skal vi møtes i romjula? Og den siste er, har du spist mye sirup? For du er så utrolig søt. Jeg vet ikke helt om denne videoen ble bra, men jeg tenkte liksom å gjøre noe annet. Og jeg satt og leste liksom sånne sjekkereplikker på nettet her om dagen, og jeg bare, herregud, så mange revva det er der ute. Så jeg bare tenkte å slenge på med videoen om det. Jeg håper jeg likte den så klart. Den er jo ikke beregnet for de små, men jeg håper at dere synes det var morsomt uansett. Og som jeg har sagt flere ganger, så kan jeg ikke la liksom... Jeg vet at jeg har unge følgere, men jeg vokser, og det blir litt feil om jeg holder meg til det stadiet, samme stadiet hele tiden. Jeg må jo liksom, altså følgerne mine vokser også, de skjønner mer av sånn her humor, og jeg er jo en humorklatt, så det er jo bare å finne seg ut. Så, ja, jeg håper dere likte denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!